minst 9 spillere. Ny utespillere, da, og som keepere, da, da er det løpere. Da, da blir det, da blir det... Hva er tanken litt, i dag, da? Skal bare kjøre en kondisk som du har sett før, først, og så blir det veldig sikkert. Ned, når du her nede, så skal du lande, skal kyle deg opp, så du lander i knede. Og så. Thomas, det har vært bra i dag, eller? Ja, litt få folk, men det er ferie. Det er ferie. Det er bedre når jeg ser alt på Svensson som er på ferie. Gikk det bra i dag? Hva kjørte du for natt? En seke. Trener du mye nå, eller? Driver litt. Hva tror du om neste år, da? Hvilket er største hotet? Antagelig, de har jo Breivik. Han skal vi jævlig si etter hva vi har hørt.